Okay. Et eller annet smelteverk, om det var isekarbon og aluminium, eller det var jernmalm eller et eller annet sånt du tok ut i fjellet. Kopper, jeg vet ikke, jeg husker det ikke. Eller jeg husker det, disse vognene de gikk frem og tilbake. Odda, Odda. Vann, ikke sjø, sa det. Nei, det er fiske, vann, sa det. Iskald vann. Ja, iskald vann. Nå er jeg vel. Det. Det der, det tror jeg kaller for brevvann, for det er så mye. Det er så mye smøssig, du ser fargen på det, det er sånn grønt. Ja. Det kommer fra breen. Folgefondet. Aha. Hvis de renser det og filtrer det, så kan de drikke det. Blåna blir gul nu, no? Så? Ja. Blåna blir gul nu. Det kommer... Bladene begynte å bli gul, ja. Ja, det kommer... Høsten. Høsten er på vei. Papa, lille fisk. Ikke lille lam.
Europa. Litt grann lenger oppe. Her er det noe tilbake som... 17 grader. Ja. Må du følge med her. Nå. Men den er liten. Ja. Veldig liten. Når den er full, så spryk. God dag. Eller, vi skal flise hele dritten lenger oppe. Stoppet noe inn på han. Danske på 4 hjul. Faen, da kommer det rett under det. Helvete.